Montessori-pedagogikken bygger på et syn hvor barnet I sentrum. Et syn der sosial, emosjonell, fysisk og intellektuell utvikling anses som like viktige. En slik utdanning strekker seg langt utover det å oppdra barn til å kunne tilpasse seg normer eller å være egnet til et bestemt yrke. Et av Montessori-pedagogikkens viktigste mål å gi barna en forståelse av hvordan alt I verden henger sammen, og derfor sier vi at Montessori-pedagogikken har et helhetlig perspektiv. For å forstå verden, må man se sammenhenger og helheter. Vårt ansvar for å ta vare på den jorden vi lever på, forstå den og respektere den, sentralt I Montessori-pedagogikken.